President, det å vite hva bruker og pårørende mener om helse- og omsorgstjenesten, det er viktig for å kunne gjøre den bedre, men også øke kvaliteten. Mange kommuner har i dag system for brukerundersøkelser i hjemmetjenesten og i institusjonene. Tall fra Statistisk sentralbyrå viser at 197 av 356 kommuner sier at de har et system for brukerundersøkelser i hjemmetjenesten, og 193 sier at de har et system for brukerundersøkelser i institusjonene. Og det er ofte de samme kommunene som har et system for begge deler. Men president, det å ha et system er ikke det samme som å ha gjennomført brukerundersøkelser om hvordan kvaliteten i tjenestene oppleves. Og det er mange kommuner som heller ikke har åpenhet om resultatene av bruker- og pårørendeundersøkelser, eller god nok oppfølging av resultatene. Det er ikke bra, president. For pasienter, bruker og pårørende, så har det en særskilt verdi at den som leverer helse- og omsorgstjenesten er interessert i å spørre hvordan hjelpen oppleves og om kvaliteten er god. Gjennomføring av systematiske bruker- og pårørendeundersøkelser og at resultatene er åpne og følges opp, kan derfor bidra til at den enkelte får økt tillit til tjenesten og en opplevelse av å bli hørt, lyttet til og tatt på alvor. Bruker- og pårørendeundersøkelser er en viktig prioritering, siden de bidrar til mer kunnskap om tjenestene, og de kan også avdekke uhensiktsmessig ressursbruk i kommunen. President, Forbrukerrådet, som har i oppgave å ivareta forbrukernes interesser, har flere ganger vært opptatt av at kommunene må gjennomføre systematiske undersøkelser av hvordan brukere og pårørende opplever helse- og omsorgstjenesten. Men også at informasjon om kvaliteten i helse- og omsorgstjenesten i kommunene skal være åpent tilgjengelig for allmennheten. Åpenhet er viktig for å gi befolkningen innsyn i hvor god kvalitet det er i tjenestene. I 2020 så gikk Forbrukerrådet gjennom KOSTRA i regi av SSB med tall fra 2018. Da ble det avdekt at 4 av 10 kommuner ikke gjennomførte systematiske undersøkelser av hvordan eldre har det på sykehjem. Det er ikke godt nok. Gode system i kommunene for bruker- og pårørendeundersøkelser kunne gitt viktig informasjon om hvordan det står til med bruker- og pårørende i helse- og omsorgstjenesten, og tilbakemeldingene kunne vært en viktig del av kvalitetsforbedringen og utviklingen av helse- og omsorgstjenestene. President, Høyre foreslår derfor at alle kommuner skal gjennomføre systematisk bruker- og pårørendeundersøkelser i helse- og omsorgstjenesten, for det er fortsatt mange som ikke gjør det, og det skal være åpenhet om resultatene. Høyre mener også det må stilles krav til at kommunestyrene skal behandle bruker- og pårørendeundersøkelser, slik at de som tar de viktigste beslutningene for utformingen av helse- og omsorgstjenesten, og vet hva de som bruker den mener om den. Og med det, president, så tar jeg opp Høyre sine forslag.